Universitetsdirektøren på Universitetet i Agder mener at behovet for den statlige støtten til grunnskolelærerutdanningen er avgjørende for å få økt undervisningskapasitet. Når det gjelder lærerutdanninger, så var det jo den endringen som kom for noen år siden, at vi gikk vekk fra allmennlærer til grunnskolelærerutdanninger. Og da var det enighet om at det ville koste litt mer å utdanne grunnskolelærer enn allmennlærerutdanninger, og derfor så har vi fått noe mer ressurser til det. Og i førskolelærerutdanninger så er det også en endring fra at det skal være mer sånn tverrfaglig. Det skal gå litt på tvers av gamle sånn fagskillelinjer. I grunnskolelærerutdanninger så skal det blant annet være en god del mer pedagogikk som kommer inn i den i forhold til den gamle studieplanen.